Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så skal vi begynne en ny bloggserie som heter Grillsesongen. Det første vi skal ta for oss er litt sånn sommerlige drikker som du kan servere til gjestene dine når du har grillparty, eller hvis du bare skal grille sånn på kvelden for deg selv. Det her er en oppskrift som Pia faktisk har kommet opp med helt selv, så vi er litt usikre på målet enda, men det gir vi selvfølgelig på slutten og forteller hvor mye vi har brukt av ting og sånne ting. Du trenger litt Sprite Zero. Her kan du selvfølgelig bruke vanlig Sprite. Vi bruker bare lett versjonen av ting. Så har vi litt bris med bringebær og granateple, og litt saft med villbringebærsmak. Det vi skal putte opp i drikken er litt sitronskiver. Vi har bringebær, og så isklumper. Da begynner jeg bare med å putte isbitene oppi her. Oi, sånn. Og så tenker jeg at vi begynner med 5 dl med bris. Vi tar 1 liter til sammen, tror jeg, for ellers ble det veldig lite her. Så tar vi da safta. Da kan vi godt helle opp i ganske mye saft, sånn at det blir ganske sterkt, for vi skal jo ha opp i Sprite Zero også, så den vanner jo ut safta igjen. Bruk ca. 2 dl med saft. Nå tenkte jeg at jeg bare skulle smake kjapt på det for å se om hvordan smaken er. For det her er noe vi aldri har lagd før, så vi bør smake underveis. Ja, det er veldig, veldig sterk saftsmak nå. Så derfor så går vi over til Sprite Zeroen. Så tar vi da 5 dl med det også. Så rører vi litt igjen. Og så smaker vi. Ja, synes den var god. Helt til slutt så tar vi oppi litt sitronskiver for å pynte oppi beholderen vår her. Og så har vi også oppi litt bringebær. Er det jeg som skal få lov til å lage. Den har vi kalt en sånn cool down, fordi den skal være ganske citrusdrikk, for vi skal bruke Sweppers. Det andre du trenger, det er, vi har valgt å bruke 1 liter vann, så tar vi da 5 dl med Sweppers, og så tar vi jordbær som vi skal bare putte oppi sammen med isbiter. Jeg gjør som Guro og begynner med isen. Så heller jeg opp i vannet. Etter å ha smakt på den, så er den litt tam, så jeg tar opp i 2 dl med Sweppers til. Nei, jeg er litt crazy, og så tar jeg 3. For å pynte i den drikken her, så bruker vi bare jordbær. Da putter vi hele jordbær oppi. Vi gidder ikke å bruke tid på å skjære av toppen og sånn tull. Det var de 2 sommerdrikkene vi hadde som dere kan lage. Send oss gjerne et bilde hvis dere lager de, eller gi oss en kommentar og fortell hva dere syns. Det blir veldig spennende å høre. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!